Hei, jeg heter Svein Erik, og jeg har lyst til å bruke litt tid i denne videoen på å fortelle hvorfor bønnesvar finnes. Ikke som en stor forklaring, eller som en ferdig presentasjon, men mer sånn fra livet. Fra det som faktisk skjedde. For bønnesvar begynte ikke som en idé jeg har hatt og gått og planlagt lenge. Det begynte heller ikke med at jeg satt med masse overskudd og tenkte, nå skal jeg lage et bønnefellesskap. Det var egentlig ganske langt unna sannheten. For meg har bønn vært både noe veldig viktig og noe veldig vanskelig. Og det er litt der jeg vil begynne nå i dag. Før livet ble sånn som det er akkurat nå for meg, så har jeg hatt et helt annet tempo tidligere. Jeg var full av pågangsmot, med stor arbeidskapasitet. Mer av det man kanskje tar for gitt når man har det. Jeg kunne gjøre ting uten å tenke så mye over hva det kostet. Være med i samtaler, følge opp folk, jobbe, planlegge. Ha mange tanker i hodet samtidig. Og troen, den var blitt en del av livet mitt. Jeg vokste ikke opp og tenkte på meg selv som en kristen person. Det kom litt senere. Etter at jeg møtte konen min, fikk troen en større plass i livet mitt. Ikke på en sånn voldsom eller dramatisk måte, men gradvis. Stille, litt etter litt. Og bønn ble etter hvert noe naturlig. Det kunne være en kort bønn i bilen, noen ord før jeg skulle inn i en samtale, en takk, eller et lite sukk. Det kunne være en bønn sammen med konen min, eller bare et lite øyeblikk i løpet av dagen, hvor jeg vendte meg mot Gud. Ikke perfekt, ikke imponerende, bare naturlig. Det var ikke alltid jeg tenkte så mye over det heller. Bønn var der, som en del av hverdagen. Men så ble jeg syk. Omtrent 1 år etter vi giftet oss, ble livet ganske annerledes. Jeg mistet mye av det som jeg hadde tatt som en selvfølge. Kroppen min tålte mindre, hodet tålte mindre, konsentrasjonen ble dårligere, og jeg kunne bli helt utmattet av ting som ikke kostet meg noe særlig før. Det var ikke bare kroppen som ble rammet. Det gjorde noe med troen også. Eller kanskje ikke troen i seg selv, men måten jeg klarte å leve med troen på. Måten jeg klarte å be på. Jeg kunne sette meg ned for å be, kanskje med kjøkkenbordet, kaffekoppen sto der, jeg hadde kanskje tenkt på noe jeg ville be for. Kanskje noen jeg var bekymret for, eller noe jeg sto i selv. Og så begynte jeg. Gud. Og så stoppet det. Ikke fordi jeg ikke ville, og ikke fordi jeg ikke trodde, men fordi tankene bare forsvant som dugg for solen. Jeg kunne sitte der med hendene i fanget og prøve å samle meg, prøve å finne igjen tråden. Hva var det jeg skulle be om? Hvem var det jeg skulle be for? Hva var det jeg egentlig ville si? Og noen ganger så fant jeg det ikke igjen. Da ble det rett og slett bare stille. Ikke en god og fredelig stillhet alltid, mer en tom stillhet. En stillhet som minnet meg om at jeg
ikke fikk det til lenger. Og det var vondt. For bønn hadde vært noe trygt, noe nært, noe jeg kunne gå til. Men nå ble det plutselig krevende. Det som før kunne komme av seg selv, ble noe jeg måtte bruke krefter på. Og når man allerede er tom for krefter, så er det ikke så mye igjen å hente. Jeg husker hvordan det var å ligge på sofaen og høre huset leve rundt meg. Lyder fra et annet rom, noen som jobbet på kjøkkenet, jeg grislet litt rundt der, en dør som gikk. Helt vanlige lyder. Hverdagslyder. Og der lo jeg, og jeg ville jo være med. Jeg ville delta. Jeg ville ha mer energi. Jeg ville be, men kroppen sa nei. Hodet sa nei. Og inni meg var det en blanding av lengsel og sorg. Jeg savnet å be sånn som jeg hadde gjort før. Jeg savnet nærheten. Jeg savnet det enkle. Og etter hvert merket jeg at noe som jeg rett og slett ikke likte så godt. Jeg begynte å unngå bønn. Ikke helt bevisst, nei. Det var ikke som et valg jeg satte ord på. Men jeg utsatte det, skjøv det litt unna. Og hvorfor gjorde jeg det? Jo, det var fordi at bønn minnet meg om nederlag. Det minnet meg om at jeg ikke klarte å holde fokus, at jeg ikke fant ordene, at jeg ikke var den jeg hadde vært lenger. Og det er noe rart med det. Noe som egentlig skulle være et sted å komme med absolutt alt. Etter hvert kan bli til et sted man vegrer seg for å gå til. Ikke fordi Gud er fjern, bare fordi man selv er helt tom for krefter, fordi det koster å møte sin egen begrensning. Jeg vet ikke om du har kjent på noe lignende, at du har hatt lyst til å be, men du får det bare rett og slett ikke til. Ordene sitter fast. At hodet er helt fullt, men allikevel tomt. At du begynner på en bønn, og så vet du ikke hvor du skal gå videre. Eller du bare rett og slett ikke orker. Jeg sier ikke dette for å bortforklare det, jeg sier det fordi det er en del av min historie, og fordi bønnesvar har vokst frem nettopp der. Ikke fra overskudd, ikke fra sterke bønnevaner, ikke fordi jeg har alt på plass, men fra et sted hvor bønn var blitt vanskeligere enn jeg hadde sett for meg. Og det er faktisk litt sårt å si høyt, for jeg skulle jo gjerne ønske jeg kunne fortelle en mye penere og flottere historie. At jeg ble syk, men jeg ba enda mer. Alt ble dypere og enklere. At jeg fant en ny livsrytme med en gang. Men sånn var det ikke. Mye ble bare tyngre og vanskeligere. Også bønn. Men samtidig slapp ikke lengselen helt taket. Lengsel etter Gud. Lengsel etter nærhet. Lengsel etter å kunne komme med livet sånn som det faktisk var eller er. Ikke sånn som jeg skulle ønske det skulle se ut, men sånn som det var her og nå. Med uro, med utmattelse, med spørsmål og med stillhet.
med bønner som stoppet etter ett ord. Og så skjedde det noe en natt. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det. Og jeg har lyst til å være litt forsiktig med ordene her, for jeg ønsker ikke å gjøre dette større eller mer dramatisk enn det var. Men jeg bråvåknet en natt rundt 2:00. Og jeg satt igjen med en sterk opplevelse av at Gud talte til meg om å lage et bønnefellesskap. Et sted for bønn. Et sted hvor mennesker kunne komme med livet sitt. Et sted hvor man kunne be for hverandre. Et sted hvor det var rom for både tro og strev. Og jeg må bare være ærlig, dette var overhodet ikke noe jeg ønsket. Jeg kjente ikke jeg hadde masse kapasitet og overskudd. Jeg kjente ikke at jeg hadde en stor plan. Jeg kjente vel mer på det motsatte. Gud, dette passer veldig dårlig. Jeg har ikke krefter til dette. Jeg vet ikke hvordan. Jeg vet ikke om jeg klarer. Jeg har bedt mye rundt det i ettertid. Virkelig. Jeg har strevd med det. Lurt på om jeg hørte riktig. Var dette virkelig fra Gud? Skal jeg virkelig gå inn i dette? Er det å lage et bønnefellesskap når man selv strever med bønn? Det høres jo litt rart ut, nesten litt bakvendt. Men kanskje er det nettopp derfor bønnesvar ble viktig for meg. For jeg tror ikke bønnesvar skal være et sted for de flinke, de som har alt på plass, eller de som alltid har ordene klare, eller for de som kan be lange, sterke bønner uten å miste tråden. Bønnesvar skal være et sted hvor man kan søke Gud sammen, akkurat sånn som vi er, med det vi har. Og noen dager så er det mye, og andre dager er det nesten ingenting. Helt konkret så er bønnesvar et aktivt bønnefellesskap. Ikke bare et sted med fine tanker om bønn, men et sted hvor vi faktisk ber for hverandre og med hverandre i hverdagen. Der er morgenbønn på Zoom. Det er mulighet for å legge igjen bønneemner. Det er mulig å vise at man ber for andre sine bønneemner. Det er rom for spørsmål, stillhet, uro og tro, som ikke alltid kjennes sterk. Jeg liker å tenke på dette som et lavterskelrom. Ikke lavterskel fordi bønn er lite viktig. Tvert imot. Men lavterskel fordi livet allerede kan være tungt nok som det er. Man skal ikke måtte prestere seg inn i bønn. Man skal ikke måtte formulere alt riktig. Man skal ikke måtte komme med en blankpolert tro. Noen ganger kan et bønneemne være langt. Andre ganger kan det være kort. Be for meg i dag. Jeg er redd. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg trenger styrke. Jeg klarer ikke å be selv akkurat nå. Og det er nok å begynne der. For meg har det blitt viktig at bønnesvar ikke bare handler om å få sånne svar som vi kanskje tenker først og fremst. Altså at man ber for noe, og så skjer akkurat det vi ber om og hadde håpet. Jeg tror at Gud svarer bønn. Det gjør jeg virkelig. Det kommer fra ren erfaring. Men jeg tror også at bønnesvaret kan være at man ikke trenger å bære alt alene. At noen faktisk ber. At noen ser bønneemnet ditt.
og du våkner en morgen og vet at et annet menneske har løftet navnet ditt fremfor Gud. Det er ikke lite. Det kan være veldig stille, veldig enkelt, men overhodet ikke lite. Det finnes et vers jeg har kommet tilbake til mange ganger. Jesus sier i Matteus 11:28. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Matteus 11:28. Jeg liker at Jesus ikke sier kom til meg når du har samlet deg, kom når du har sterke ord, eller kom når du har fått orden på alt. Han sier, kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder. Det treffer meg. For det betyr at strevet ikke er det som holder oss utenfor. Byrdene er ikke beviset på at vi ikke passer inn hos Gud. Det er nettopp de som blir invitert. De som strever. De som bærer tungt. De som ikke har så mye igjen. Og jeg har tenkt mange ganger på at hvis jeg bare hadde hatt en sånn liten bønn igjen, så kan den ha vært nok. Gud, jeg er her. Eller Gud, hjelp. Eller bare Gud. Noen dager er det alt. Og jeg tror ikke Gud blir fornærmet av små bønner. Jeg tror ikke han står og måler lengden på ordene våre. Jeg tror han ser mennesket som kommer, også når det kommer sakte, også når det nesten ikke kommer i det hele tatt. Jeg har lyst til å be en kort bønn nå. Gud, du ser oss akkurat sånn som vi er. Du ser det vi bærer på. Du ser det vi ikke klarer å sette ord på. Du ser troen vår, også når han er sliten. Hjelp oss å komme til det med det livet vi faktisk har, ikke det livet vi skulle ønske vi hadde. Vær nær i det som er tungt, og gi hvile der vi strever. Og lær oss å be, også når ordene er få. Amen. Hvis du kjenner at dette treffer noe i deg, så er du varmt velkommen til å følge kanalen videre. Her kommer jeg til å dele flere videoer om bønn, tro, livssorg, håp, og det å søke Gud når livet ikke alltid er så enkelt. Ikke en som har alle svarene, men en som selv går denne veien. Så hvis du ønsker et konkret fellesskap rundt bønn, så finnes bønnesvar fellesskapet. Og det åpner 4 ganger i året. Du kan skrive deg på ventelisten på bønnesvar.no. Da vil du få en invitasjon når dørene åpner. Der finner du også mer informasjon, og du kan melde din interesse hvis du tenker at dette kan være et sted for deg. Et sted for bønn, for nærhet til Gud, og for å be for hverandre. Og for å komme med livet sånn som det faktisk er. Du er varmt velkommen.